Og holde sånn kom i dag, skal vi godt dem ha en ny episode på min kanal, en helt ny serie på min kanal. Jeg vet jeg har lagd en video av Rainbow Six Siege før. Men hvis dere ikke vet hva Rainbow Six Siege er, det er et spill. Det er sånn som CS, bare bedre, synes jeg da. Det er bedre grafikk. Det er sånn at det er politi og tyver, på en måte da. Så politiet skal prøve å breake seg inn i et hus, og tyvene skal prøve å holde dem ute. Altså, det spillet her er bra. Jeg kommer ikke til å starte med ranked, fordi jeg spiller ikke det spillet her så mye, så jeg vet ikke om det er så lurt om jeg begynner med rank. Men jeg skal begynne med casual, og så ser vi hvordan det her går. Jeg er helt sykt typa. Det kommer noe nesten til å komme daily content med det her. Altså, jeg kommer til å rekorde det så sykt mye. Unnskyld hvis jeg ikke er så glad i det, men jeg kommer til å legge ut andre variable reaction-ting. Steep kommer etter hvert også, så... Ja, det blir spennende. Og så kommer det ikke til å bli like mye redigert, de videoene her. Se, nå har jeg ikke redigert, men... Yes, vi har Orange mot Blue. Det ser ut som vi skal starte i Defendia. Åh, det mapet har jeg aldri spilt, og det ser så sikkert ut. Ok. Hvem skal vi gå for da? Vi går for... kanskje. Vi går for Doc, for han kan heale teammates med sånn healing pistol. Åh, jeg er hyped. Jeg er faktisk hyped på å rekorde det her med dere. Ok, så vi har Kaveira. Hun er ganske sneaky, det er bra. Bandit, elektronikkreier, jager. Jager, Valkar. Det er bra, ok. Vi har et ganske strong squad. Og vi skal se hvordan det her går. Greit, da har vi gatt dem inn i gamet. Jeg liker sånne her type videoer. Jeg ser på for eksempel Tim Martin, han driver og lager sånne her. Og det er sånne type videoer jeg vil lage, sånn der man kan sitte og kose seg, liksom. Ordentlig i sofaen eller noe greier, liksom sånne fine videoer å se på. Det er sånne type videoer jeg har lyst til å lage. Hvertfall med Rainbow Six Siege. Så det blir spennende å se om noen andre har lyst til å... Noen folk har lyst til å se på det eller ikke. Oi! Jeg har bra du reinforcer med meg. Så kan vi putte opp et skjold. Jeg tror det er lurt at vi har et skjold. Ja, ok, vi har et skjold her. Her er det ganske lurt å ha et skjold. Sånn. Da har vi skjold der. Ja, det ser ut som vi har preppet alt vi kan preppe, egentlig. Alt er reinforcet. Ikke alt, men det skal gå bra. Ok, nå må vi bare finne et sted. Her kan vi ikke. Jeg tror jeg bare setter meg i det rommet her, ja. Fordi her er det vel mulig at det kommer folk? Nei, det kan det ikke. Oh shit, vi har drept noen allerede. Oh my god. Er det enemy? Nei, det er det ikke. Ok. Det er bra å vite. Og vi spiller bomb også, så de skal defuse. Se her, skjoldet mitt kommer til hjelp. Teammate er nede. Teammate er nede. Vent nå litt. Fytte i grisen. I got him. Jeg sjekker i fall stikker ut hodet da. Ok, nå vil jeg ikke at han skal stå i veien så jeg skyter han. Ok, be careful, dude. Der ja, vi marker vinduet, det er bra det. Passer på at ingen sprenger det der med UL. For da er jeg ganske fucked. Så kommer ikke det her til å bli like actionfylt i videoer, eller kan det, nå blir det, men jeg kommer til å ikke snakke hele tiden. For det spillet her er ikke sånn at man kan snakke hele tiden. Bra, bra, bra. 4 mot 2. Åh, fytt i helvete, satan. Åh. Herregud. Det var nesten som jeg deva. Jeg hater Fuse. Jeg hadde spillet mot Fuse. Ser ikke ut som det er noen andre ute. Er det noen andre ute? Jeg så en der. Jeg marker der. Anyone here? Ser ut som det er ganske safe her nå. Unntatt for her står det nemlig Kaveira og skilleren. Er det så lurt å stå midt i rommet? Bruker det Kaveira? Ok, det går greit. Jeg er mot én person. Det er ikke greit å ikke bli detektet. Hvor er den siste? Jeg så en her nede.
Hvor den marka er, da? There's someone here. Jeg vil få det siste. Jeg sjekker andre sida. Så sjekker Mr. Kavaira, eller Miss Kavaira. Andre sida, det ser ut som de har. Bra! Nice, ok, vi vant. Gud, ok, jeg glemte å heale. Ja, jeg glemte kanskje å heale. Ja, men jeg glemmer. Det blir veldig hektisk. Men gud, det er der jeg sikta og greier. Men ja, round 2 attack. Den skal jo være nå. De kommer nok til å sette opp veldig mye reinforced walls. Så jeg tror jeg har blitt Fermite, så at jeg kan blæste gjennom de reinforced. Og så har vi jo her Ash og Glass og Twitch. Ikke det sterkeste laget. Hvem blir Epka-kridde? Kan du være sånn å bli Fuse eller noe sant? Please be Fuse. Så jeg kommer til å bli Fuse nå. Det er et av mine sreva lagene jeg har hatt. Eller liksom noe karaktermessig, men det kan hende de er gode med de karakterene, jeg vet ikke. Glass er jo ganske OP, men jeg er ikke god med han, det er derfor jeg ikke synes han er noe god. Jeg synes det ikke passer til det type gamet mitt, fordi jeg er ganske defensiv. Må vi finne ut ord i, kan jeg hoppe? Ah, der da. Så det er kontrollen har glitchet seg litt her. Der ja. Jeg fant begge med en gang jo. Jeg fikk ikke gjort det. Det burde kanskje rørt på meg. Ok, Nars, da vet vi i hvert fall hvor begge bommene er, og jeg fant dem med en gang uten det er skills, for det huset her er jo så lite. Good job! Ja, oh, det er toalettrør her. Koselig, det kommer til å bli veldig mye kule plasser. Jeg hørte dem setter opp reinforced walls, så det kommer til å... Åh, det minner meg litt om Battlefield Hardline. Er det bare meg, eller? Jeg vet ikke. Ok. Her må vi være litt careful. Jeg går ikke an å slå gjennom der, nei. Jeg går rundt. Jeg så... drone. Jeg så nemlig Echo. Hvor er den der helveskameraet? Der, der. Sånn. Wow, wow, wow. Går det bra, går det bra? Eller det gjør du ikke, for den ble nettopp... drept av Echo, da. Eller ikke drept, men stønna. Går det bra her inne? Ok, pass deg, pass deg, pass deg. Nei, du har shotgun, du. Jeg klarte å bruke shotgun her. Ok, jeg så ingen. Men det er nok noen der. Hei, hei, bombemann. Skal du plante den? Ok, nice, ja, nice, vi killa. Jeg bare hopper inn, da. Kom plant. Kan plant, det er veldig lurig det, da. Hva skjedde nå? Hjelp. Bra. Å, det kommer derfra, ja, shit. Jeg hjelper den. Kom her. Der, ja. Da har vi sterkt. Kom igjen, nå. Ok, vær snill. Det er bare en igjen. Kom igjen nå. Ja! Åh, en mot en. Kom igjen nå! Vi har ikke flere. Klarer vi det? Nei! Åh nei, vi klarte det ikke. Hvor, ja, det var ikke langt unna. Fader altså, vi leda jo. Hvordan i helvete klarer vi å messe opp der? De bare pushet oss for mye, egentlig. Why don't plant under window? Ja, det er også ganske lurt. Hvem går jeg nå? Jeg tror jeg går Rook, fordi jeg vil at teammatesene mine skal få armor. Dette er en veldig close range plass, så jeg tar shotgun. Oi. Det er ikke ofte jeg bruker shotgun. Vi har Mute, Bandit, Jager, Valkar, Rook. Dette ser mye bedre ut enn forrige runde. Det er derfor jeg sa vi hadde shitty operators. Det er derfor vi hadde Glass som ikke gjorde noe, tror jeg. Jeg vet ikke hvem som var Glass, ja, men... ok, let's go.
Mute, du må... Mute er en veldig viktig karakter. Ok. Her er armor. Armor. Der ja, take it, take it. Det er bra at de husker det. Ellers så kan det her gå til helvete. Ok, vi blir fortsatt på samme sted. De kan bombe B. Da bare crusher jeg de her små lille drittdronene. Hvor er de? Jeg har massevis av tid til å reinforce etter. Hvor i helvete ble du av? Å, din irriterende lille satan. Der ja. De er så irriterende. Sånn. Så reinforcer vi den. Han har i hvert fall fått litt reinforcement jobb. Sånn, så har vi skytehull her. Dette er et meget fint skytehull. Ikke så, her kan vi se vinduet, her kan vi se der, og her kan vi se altså der. Så meget fint. Det er bare fare at noen kan se oss. Oi. Shit, hvordan er det jeg... Der er det som klart skje. Jeg bruker pistol på long range, fordi... Godt one. Jeg tok en liten drone. De har den nå, ja. Nei, fader assa! Hvordan... Jeg elsker hvordan det er bare meg, han gikk ikke. Det er ingen av teammatesene mine som gadd det engang. Nei, nei. Oi. Ok, skal vi følge med på en teammate som våres? Mute, left. Ok, good. Ikke good! Bak... Toilet, behind you. Ja? Har han headset, eller? What the fuck er feil med han? Han gikk jo foran en. Han... Så dere ikke det? Hva i alle dager? Nei, ikke move han, det går bra nå. Det går bra. Kom igjen nå. Fucka vi opp igjen. Jeg trodde vi hadde et sterkt lag. Vi var det helt til jeg devet, ser. Når jeg devet, da ble ikke alt sammen. Jeg skulle slutte å være cocky, men fy faen aldri, altså. Vi ødelegger så mye bra sjanser. Ok, match point. Taper vi denne, så er det over for oss. Men vinner vi, så er det jo litt annet, da. Jeg tar IQ, sånn tilfelle vi ikke finner en bombe. Og så er IQ my bay. Kanskje kan vi se etter... Nei, vet du hva, vi tar IQ. Vi har Ash Jackal. Jeg er... In love with Jackal på det spillet her, for han ser jo footsteps og sledge. Meget bra. Hvem blir PK og Goldmine Rip? PK og Hogage, de er nok de skyper, eller... Jeg husker ikke hva jeg drev å snakke på, men ikke Twitch, men... Et eller annet snakkebra med i hvert fall. Ok. Hvor er vi nå? Åja, vi er her. Nå begynner jeg å lure her om vi var et annet sted. Hvor er jeg nå, er egentlig det store spørsmålet. Ok, inn her. Vi må finne A og B. Hello? Is anyone here? Senders bar. Her er det ingen som har vært. Jeg vet ikke hvor det er i hvert fall. Det er den veien. Det er PK Goldmine RP. Vi ikke gidder å gjøre noe. Hvor er det? Der er det. Åh, det er skittet oppe. Jeg hørte skudd derfra, jo. Ja, ja. Oi, jeg tror jeg så noen. Ok, let's go. Hvem har diffuser? Ok, recruiten har diffuseren. Han som ikke styrer. Han har ikke... Hallo? Han har ikke... Han er AFK, jo. Ok, greit. Da må vi egentlig bare fokusere på å kille alle, da. Fordi vi har ikke noe sjans for å få diffuseren. Jeg gidder ikke å teamkille. Hvorfor ikke jeg? Fucking spottet, hvor er det kamera? Nei, vent litt da. Hvor er det satans kamera henne? Jeg vet ikke hvor alle kameraplassen er, jeg. Ok, vet du hva, jeg bare klatrer opp. Let's go!
hvor han, og det er en svær gun der, ja. Shit. Her er nok en del dødsfall her, ja. Down hand. Her, ja. Det er det vi vil se fra guseren. Litt kills. Ok, det her kan bli veldig skummelt veldig fort. Ah, fuck! Sorry, feil knapp. Det er den jeg mente å trykke ut. Ok, så der er det bare sånn. Right. Herregud. Jeg hadde diffuseren. Fuck! Ja, det var alle rundene, og der tappte vi faen meg også. Oh my god. Sånn skjer. Sånn skjer. Der ble vi wrecka, og jeg burde jo tenkt på det. Jeg tenkte liksom, kanskje det kommer noen derfra, men... ja, ja, I guess. Gikk ikke så bra... Plus denne gangen, altså det var veldig depressing runde, så jeg vet ikke om vi skal ta en til. Jo, vet du hva, vi tar en til. Find another match, jeg gidder ikke å spille med det laget der. Grunnen er fordi vi tappte 3-1. Men ja, vi fortsetter å spille casual, kanskje i fremtidige episoder, så kanskje jeg kan spille litt mer ranked. Fordi jeg er sånn pyse når det kommer til talking, fordi jeg har liksom den squeaker-stemmen, og da får du bare dislikes, sånn jeg må si. Da får du, da er det ingen som liker deg hvis du har squeak-stemme. Åh nei, det er tidligere en bombe igjen. Ok, men greit. Men vi skal attacke. Med en gang jeg hater å attacke. Ja, ja, I guess. Åh, fader, jeg har jo punger av hva. Der ja. Hvem skal vi attacke med? Det er bomb, og det er det mappet her. Kan det vel ikke bli? Åh, det er faktisk litt vanskelig her. Jackal. Blackbeard er et smart valg. Sheila sa det save av meg. Det blir Blackbeard. Ok. Blackbeard kommer nok til å bli mitt valg. Fordi det er veldig mange hjørner. Ah, fader, altså den... Pungen... Men... ja, jeg hadde veldig mye hjørner når jeg snikker meg. Altså, Sheila sa redde av meg, fordi noen ganger så kommer det rett på panna mi, og så bare redder Sheila meg. En episk save-greie. Ok, så vi har Buck, Jackal, IQ og Ash og Blackbeard, kick who? Hvem er det man skal kikke? Ok, vi starter i hvert fall, så det er ikke noe vits. It's my friend. He kick, fuck you. What? Ok, greit. Ok, fokus. Hvor er det vi skal inn? Åh, shit, jeg er retarded, det er vi skal inn her. Kihihi! Her er det party fra topp til tå, da. Åh, get marked! Get marked! Åh, get marked! Ok, hvor er B? B er her, vet du. Wihihi! Kihihi! Nei, jeg burde tut. Kanskje jeg tok tut, jeg vet ikke. Jeg døde tut, i hvert fall. Ok, 5, 4, 3. Altså, jeg tenkte at Siege kommer til å bli veldig lange videoer i tillegg. Så at det blir sånn mer sånn unket koselig. Litt sånn sånn der old goose place. Da vil jeg bare spille det uten å redigere. Jeg redigerer mer nå, men det kommer an på hva jeg spiller. Dette er ikke noe ordentlig sånn der redigere-spill. Hvordan er det man slår en da? Jeg husker ikke hvordan man slår. Er det B? Nei, ok. Nei, jeg vet ikke. Men greit. Oi, shit, hvorfor maker jeg der? Pass på her. Der. Faen, altså, jeg vil ikke dev igjen. Hvem er det som skjøyte meg? Er det teammateen min? Det var det heller ikke, vet du. Og det er en person der. Sorry, Blackbeard, it's okay. It's okay.
Fytti grisen. Get wrecked! Hvor er den satans? Boksen er der, ja. Ok, så de gjemmer seg der. Der, ja! Åh, det er så skummelt det der. Der, ja. Kan jeg få nesten ace? Nesten ace er veldig gøy å få. Men det er bedre å få ace. Fitte! Ja, ok, jeg fikk 3 eller 4 kills da. Hvor mange kills fikk jeg? Jeg fikk 2 kills. Hæ? Jeg trodde jeg fikk mye mer, jeg. Ok, hvis vi taper nå. Ja, ok, bra. Good job, lads. Jeg er ikke brittisk, men jeg sier fortsatt good job, lads. Nice. Åh, jeg skulle fått den nesten nisen. 3 kills er vel nesten nis. 4 er nesten nis. Ok, defend. Det er min favorittrolle, å defende det. I might just go for Frost. Fordi Frost er liksom veldig, det er liksom trangt i det der hvis du vil, altså by the way, hvis du vil lære om operatorsa, som hvis du vil lære om operatorsa, så sjekk linken nede i beskrivelsen. Der er det en video fra en random YouTuber der hvor han viser alle karakterene eller henne. Jeg vet ikke, men hvis du vil lære litt om dem da. Så fordi jeg gidder ikke å lage sånn video. Kan hende jeg lager sånne FIFA-videoer. Det lærer litt. Lærer bort ting jeg ikke kan. Kan vi bare plassere den der? Sånn overraskelses... Nei, vi kan ikke gjøre det. Greit. Der, ja. Det er perfekt plassert. Der synes den jo ordentlig, da. Ok, vent litt. Litt. Der, ja. Der har vi den. Sånn, så close vi den. Sånn, der kan det hende det kommer til å bli noen som blir dev. Og der har vi en trap der. Oi, shit. Ok, de blokkerte meg inn, ja. Ok, greit. Hvis det er Sondre vi har det. Så har vi en trap baki her. Dette er gud, altså. Dette ser veldig lovende ut. Og der har vi den. Om jeg kan ligge her, så kan jeg pike ut der, så kroppen min blir gjemt. Han så meg på kamera! Eller drone! Jeg visste ikke om han gjorde det eller ikke, altså! Fuck, sånn... Nei, kanskje han ikke gjorde det, men han så beinet mitt. Nei, men altså, så nå planter han nå! Det irriterer meg så jævlig, men nå er teammatesene mine on track, da! Der, ja! Fuse found! Kom igjen, disable that shit! Ja da! Let's go! Endelig! 2-0! Let's go! Første mann til 3, vi kommer til å vinne. Eller 4. Jeg tror det var første mann til 3. Men, eller 4, faktisk. Jeg vet ikke. Men ok, matchpoint. Jo, det er matchpoint. Vinner vi denne her, så er det over for de andre laget. Jeg tror jeg tar blitz i dag. Ta denne blitz, for da kan jeg flashe noen jævler og bare bang, bang, eller bare bang, bang, bang. Så, can I take buck? No, you can't take it. Oh my god, han lot han ta buck. Oh my Jesus, kanskje han er bedre med buck, man vet jo ikke. Ok, kanskje det er en smart avgjørelse. Ok, jeg er spent for den siste runden vår, forhåpentligvis, ellers blir den videoen der over 30 minutter. Fucking troll. Åh, han ble trollet til å ta buck. Oh my god. Oh my god, he got wrecked. Ok. Please, nå må vi vinne. Vi kan ikke tape nå, så taper vi resten, og da taper vi. Det er sånn...
Oh my. Quitter han! Fader altså. Det irriterer meg. Spill ferdig. Det kan hende liksom morra bare, nei, nå er det middag! Det kan hende. Det er faktisk det som skjedde nå, sikkert, vet du. Det er liksom nesten middagtid nå. Ja, så tok de suicide. Nice. Nice, nice, nice. Eller ikke suicide, da. Teammate side. En til suicide! Åh! Oh. Oh man! Oh man, I'm having fun! Hvor er de? De er oppe. Ok, da vet jeg i hvert fall at de er oppe. Det er greit. Oh my god, det er tre! Mot fire. Ok, vi kommer til å crush dem. Vi kommer så til å crush dem. Og så taper vi. Det kommer sikkert til å skje. Jeg har skjold, så det er ikke noe fare for meg å gå her. Jeg kan altså blitse. Jeg traff, men det kom blod, men han døde ikke. Ok. Should we go up on the top? Åh! Ja, jeg fikk blokka litt av det med denne. Han loader gunnen sin. Ikke mange mot mange her, altså. Jeg går på det andre vinduet her, så kan du gå der. Der var det en helvete sender meg, ja. Og det er inni der, da. Ok, da er det bare å kjøre på, da. Blitse, hvis jeg kan. Nei, jeg fikk ikke blitse, men vi vant i hvert fall. Det er jo... superbra. Bare hvis dere har likt denne serien, eller likt, ja, vi kaller det første episode av denne serien da. Det er en dritt video som du ikke vil se, men ja, jo, for da får jeg litt views, ikke sant? Men det er greit. Tusen takk for å se på denne videoen her. Hvis dere vil ha mer, husk å smashe den like-knappen, bare bang. Og hvis du har abonnert, så skriv jeg har abonnert og likt videoen, og skrudd på bjellen. Husk å trykke på den bjella, så du finner ut når jeg streamer og lager videoer. Så ja, vi snakkes i neste episode av Rainbow Six Siege, og noe annet. Kanskje Steep, kanskje Sims, man vet aldri. Vi snakkes i neste episode. Ha det bra.